Neste er The Rock. Den og, hvis dere ser på notene, så vil dere se at notene er ganske like, hvis dere ser det her nå. Og det er helt korrekt. De er like, både oppe og nede, selv om ikke de står på samme linje som dere vet. Så er dette en A i G-nøkkel, og dette er en A i F-nøkkel. Altså G-nøkkel, F-nøkkel, der en E i G-nøkkel, her er en E i F-nøkkel, sant? Dette må vi lære oss. Dere har bok, så dere kan følge med i boka nå når jeg viser dere. Men nå skal dere se på hendene mine først. Og her, som dere ser her, så står det et totall. Og totallet betyr finger nummer to. Firetallet betyr finger nummer fire. I venstre hand, altså fire og to. Så det betyr at den en skal spilles med pekefingeren, og den skal spilles med den. Og det er en sånn indikasjon, det står ikke noe på de andre. Da vet dere hvordan hendene skal ligge. Så da prøver vi det. Ja. At noen blir veldig forvirret på de lange tonene her. Hvor lenge skal vi holde dem når dere sitter og spiller og øver uten noe? Men å ha en sånn indre puls i seg hele tiden. Hvert sånn pulslag er ett sånn fjerdedels pulslag. Og sant? Dette halvåttendel er jo to korte toner som skal på en måte passe på ett slag. Dette er to, en halvpause. Regelen for hvordan en halvpause ser ut, det kan du få med meg nå. Halv, hatt. Ser dere at det ser ut som en hatt som ligger på en hattehylle? Og hel pause, som vi hadde i forrige sang. Det skal vi gå tilbake og se. Nei, ikke forrige sang. I den handen. Hel pause. Henger. Hel, henger, halv, hatt. Hel, altså fire slag pause. Henger, den henger på linja. Og halv pause, den ser ut som en hatt som ligger opp på linja. Hel, henger, halv, hatt. Hel, fire slag pause, halv to slag. Og det samme snakker vi om hel note, sånn så, oi, om jeg får det, hel note, eller hel note, som vi sier. Hel note, den var i fire slag, og en hel pause var i fire slag. Så skal du være stille i fire slag. Halv to slag. Halv note, to slag. Den, tre slag. Hvorfor er den tre slag? Vi har forklart det. Men tenk dere nå at disse to her sitter på en benk. Den var i to slag, og den var i to slag. Så sier denne F-en her, åh, jeg er så sulten. Jeg skulle gjerne hatt med litt mat. Og så sier den G-en da, han sier at ja, men du kan få halvparten av meg. Så gir han vekk halvparten av seg selv. Og da ser det sånn ut. Da blir den svart og blir halvparten av seg selv. Altså bare ett slag i stedet for to. Og den har fått et slag ekstra. Så den blir tre. Mhm. Husker dere det, eller? En svolten halvnote får
halvparten, äter halvparten av den kannibal, rett og slett, en kannibalnote, så äter han upp halvparten av den och blir ser han sån ut. Så här blir det alltså tre slag. 1 2 3 bam. 1 2 3 4. Någon av dere bara spelar utan vidare utan att tänka på vad dere gör för dere hör att musiken ska vara sån. Men andra är lite mer upptatt av jag lurer lite på hur det ska vara då. Så det var i grunn det jeg lurte på. Det er samme med denne her som denne andre. Her må vi også bruke litt kraft på tonene. Altså. Ikke flate fingre, men... Den heter jo The Rock. The Rock. Det må være litt kraft i denne her. Her står det at det er en ny tone her, men jeg tror ikke kan den fra før. Den heter A. Og her er sånn ut. Jeg tror vi har lært den i den andre boka. Den kommer etter G. Mm-hmm. Ja. Da prøver vi å spille inn med musikk, og da tar vi neste video.